Nei, jeg kan ikke si det. Nei. Oi. Hei, jeg heter Herman Tømmerås, og jeg spiller Fjord i Ragnarok. Jeg heter Therese Eggesbø, og jeg spiller Saksa Jutul i Ragnarok. Jeg heter Jonas Strand Gravli, og jeg spiller Lauritz. Og jeg heter Dana Sunt, og jeg spiller Iman Reza. Ragnarok sesong 2 kommer ut nå, og vi skal nå prate litt om forskjellen mellom sesong 1 og sesong 2. Altså, sesong 1 for meg var mer en sånn hei, karakteren eksisterer, men hun er litt mystisk, så man får ikke vite noen ting. Så etter sesong 1 så var det mer litt sånn, hvem er hun? Du er ganske power woman i sesong 2. Du gjør en jævlig god figur. Vi har jo jeg har fått spørsmål helt siden sesong 1 kom ut, hver dag i et helt år om når sesong 2 kommer ut. Så folk virker som at de er ganske klare, og det er jeg også. Vi har også ventet lenge. Og vi har jo sett litt, og jeg er veldig, veldig imponert over oss. Ikke i nærheten av det som skjedde. Altså, jeg tror vi alle håpte at det skulle bli kult og populært og slike ting, men at det skulle få så mange fans, og da utenfor Skandinavia i tillegg. Så det var helt sånn, ja, det kom liksom et sjokk. Det var veldig kult da. Det det jo bare enda gøyere å gjøre det her. Det har så stort utslagsfelt. Det masse folk som allerede har skrevet hvordan de tenker at sesong 2 skal være. Og en av de tingene som jeg har bitet meg mest merke i at det veldig, veldig stor enighet om at folk vil at Fjord og Lauritz skal bli sammen. Det en sånn fellesnevner som går ganske igjen. Det er litt sånn festlig. Det litt så gøy at folk er åpne for sånt. Det vil jeg ha også. Jeg vil også se det. Og du, ja, ikke sant? Jeg vil det selv, jeg. Jeg har vært veldig overrasket over hvor mye positivt folk har å si. Om det om serien, eller om det om skuespillet, eller om det om hva du gjør, eller hvordan du som menneske, og det de får inntrykk av på sosiale medier. 99,9% positivt. Og jeg var helt sikker på at på internett så det jo mange troll. Men jeg har ikke sett noe til dem. Og jeg blir nesten sånn rørt over hvor mye fine ord folk har lyst til å si. Og hvor mye kjærlighet de vil spre. Så det har vært overraskende. Folk så konstruktive. Det det som så gøy med det. At det helt ok at at serien ikke faller i smak for alle. Fair enough. Det vanskelig å lage en serie som treffer alle. Men de tilbakemeldingene som jeg i hvert fall opplevd at de har fått på serien, som ikke har vært sånn, hei, de som regel sånn, ja, det ikke helt min type serie, men verdt å se. Og det jo bare, altså hvis det de verste tilbakemeldingene, verste vi kan få, så jo det bare fantastisk. Jeg fikk tilsendt et bilde hvor det var en jente som hadde photoshoppet Saksa med badehette i svømmelaget hennes. Hun et svømmelag. Så der står jeg, og jeg har også fått medalje som alle andre. Og det sto ingenting, det var bare det bildet. I Polen så det en veldig sånn inn greie at man lager fanfiction. Altså man skriver egne bøker og egne serier. Og jeg ganske sikker, jeg har ikke klart å lese det fordi det står på polsk, men jeg ganske sikker på at det en fanfiction skrevet om Lauritz og Fjord. Som folk liksom prøver å få publisert ut. Jo, det hadde jo selvfølgelig alt måtte jo forandres, men jeg tror det fine med filmbransjen var at de var veldig tidlig ute med å finne en god løsning, en trygg måte å filme på, i forhold til at man delte inn i zoner, og man spriter seg oftere, og man må tenke på nærkontakt og slike ting. Så det klart, i starten var det det var jo noe nytt, det var utfordrende, og man tenkte sånn, oi, dette kommer til å ta så mye lengre tid, og man kommer til å liksom bli mye mer redd for nærkontakt, og ja, i forhold til alt, og smitte. Men så føler jeg at fordi det var såpass gode restriksjoner på hva man kunne gjøre, og så bra skrivende, så var det veldig fort en sånn rutineting det også. Vi kjørte jo blant annet, for vi fikk jo ikke tatt fly da vi skulle til Odda for eksempel, så da ble vi jo hentet i sånn van hjemme på adressen vår i Oslo, eller hvor vi var fra.
og kjørt da 6 timer opp. Og hvis man da hadde en jobb i Oslo man skulle gjøre dagen etter, man hadde eller dager imellom og man hadde fri, så måtte man da kjøre 6 timer opp, ha 2 scener, og så kjøre 6 timer ned igjen, for så dagen etter kjøre 6 timer opp igjen. Så det ble mye podcast. Jonas er joker. Jonas er joken. Herman er energibomben. Ja. Så det er mye liv da, for å si det sånn. Så begge to er jo litt jokers, begge to, men på litt ulike måter. Jeg føler så hvis, altså, sånn, jeg kan nok ha noe ADHD-tendenser på sett muligens, men jeg føler ikke at mine eventuelle jokes er noe genuint smarte. Jeg tror bare det er braut og Men det får opp humøret. Alle blir glad av at du er der. Lauritz er en helt wow karakter. Altså, jeg hadde ikke gjort det like bra som Jonas. Det jeg kunne ha prøvd. Jeg tenkte umiddelbart Lauritz også, fordi quirky og gøy. Og i sesong 2 synes jeg at det er noen scener der som helt som blew me away. Men jeg synes også Iman, fordi hun kommer fram i sesong 2 som en så interessant, mystisk og morsom karakter. Og du spiller den så bra, Danu. Jeg tror ikke jeg ville ha spilt Iman nødvendigvis, jeg ville ha spilt deg. Det er kanskje det. På den ene siden, Lauritz, fordi jeg synes Lauritz er kanskje den aller kuleste karakteren i hele Ragnarok. Ja. Fordi han har så utrolig mye ting ved seg, og så mye ting å spille på. Men på den andre siden så tror jeg også jeg hadde hatt lyst til å si Magne, ikke nødvendigvis fordi han er main character, men fordi hans rolle er kanskje det fjerneste fra en rolle jeg noen gang har spilt med. Jeg skriver musikk da. Så jeg har byttet navn fra Reza til Reza Safa Park. Det var den flue. Og jeg skal gi ut en EP. Så jeg har skrevet en EP i koronatiden, som har vært veldig vanskelig, for jeg har ikke hatt så mye input, eller jeg har ikke hatt så mye inspirasjon, jeg har ikke hatt så mye... Det er mye tanker, men det er ikke noe motivasjon der, så det blir bare et tankesurr. Men jeg har klart å skrive et mini-album, som vi skal gi ut i september. Jeg har planer om å flytte tilbake hjem til London i 1 år nå, men det blir bare forskjøvet hver gang på grunn av korona. Jeg skal gjøre litt mer TV-serier og litt sånne ting. Jeg skal i gang nå om en uke med en ny skrekkfilm, faktisk. Jeg har aldri gjort film, og jeg har aldri gjort skrekkfilm, så dette blir gøy. Jeg gleder meg. Tusen takk for at dere så på dette her. Vi gleder oss jo veldig til premiere. Selv om det ikke blir en premiere, så ligger det ute på Netflix. Ha det! Ha det!